Wangthanda umuntu madoda. Wangthanda umuntu. Wangthanda. Wangthanda wemadoda. Hei sann. Nå vil jeg bare fortelle litt om det prosjektet som vi driver med for tiden. De siste par dagene så har vi vært ute i felt. Jeg bor i Kota Kota distrikt, som er i den sentrale regionen i Malawi. Det bor ca. 350 000 i Kota Kota distriktet, som ligger langs Lake Malawi. Rett øst for Lilongwe. Det som jeg driver med her, at jeg jobber med en Kota Kota Youth Organization. Og vi har initiert et mikroenergiprosjekt. Det som det går ut på er at vi undersøker 7 eller 8 store forskjellige landsbyer som ligger spredt over hele distriktet. Det som er regionen er at det er veldig store avstander mellom landsbyene, og kun 0,2% av befolkningen som befinner seg i hele distriktet har elektrisitet. Det som vi gjør nå, det er at vi undersøker landsbyene for hvordan de skaffer seg energi i forskjellige husholder. Det som vi har lyst til å gjøre, det er å undersøke hvor mye disse familiene eventuelt har råd til å betale for å leie et bilbatteri. Et prosjekt som jeg tenker å gjøre er å kjøpe inn en stor antall bilbatterier, for så å skape en bedrift som leier ut bilbatterier på tross av at de ikke har elektriske linjer inn til de forskjellige landsbyene. Og da, fordelen med dette prosjektet er at vi kan opprette solstasjoner som kan lade disse forskjellige bilbatteriene, sånn at husholdet kan ha et bilbatteri, og så komme og bytte det inn i et fulladet bilbatteri når det er tomt. Disse familiene, de har absolutt ingenting, og de lever fra hånd til munn. De har en dyrkingsperiode som er fra februar-mars, hvor de får avlingene sine i april-mai, og starter storsalget i juni-juli. Pengene de har er veldig begrenset til de periodene hvor de selger sine varer. Og ellers i året så må de leve fra hånd til munn. Så vårt prosjekt må også se på hvordan de eventuelt kan betale på en månedlig basis noen veldig lave summer som gjør at de har tilgang til elektrisitet. Det vi gjør nå er at vi har 7-8 stykker som er rundt i masse forskjellige landsbyer over hele distriktet og intervjuer disse familiene, sånn at vi får et overblikk over hvordan den økonomiske situasjonen deres egentlig er. Samtidig som vi driver og kartlegger hvilke fordeler og ulemper et sånt prosjekt vil ha, og hvilke konsekvenser det har at de ikke har elektrisitet i husstandene sine. Ok, takk. Lunjani lolu maduda. Wangthanda ngiqaphela mama. Ngimbela mabala ngamabala. Wangthanda. Do solemnly swear that. Do solemnly swear that. I will well and truly perform. I will well and truly perform. The function of the High Office of President of the Republic of Malawi. The function of the High Office of the President of the Republic of Malawi. And that I will preserve and defend the Constitution. And that I will preserve and defend the Constitution. And that I will do right to all manner of people. Mm-hmm.
Ah,
Azan. Alu ki, alu mana kan? Oh ya, alu cikgu mana? Anu ni apa? Enggak ada salu. Aku mau jas. Quite a bizarre film, huh? That's mom. I don't care.